Så nå er det sånn at driftsutgiftene knyttet til firmabil, det er en del av det som blir lagt til den inntekten jeg har, sånn at det skatter jeg for. Nei, det var ikke det jeg spurte om. Nei. Nei. Når du passerer bomringen, hvor mye av de bompengene du legger ut for, får du tilbake? Ja, jeg går ut ifra at det blir dekket, det som har vært utgiften. Ja. Du får alt dekket. Du får en siste replikk, vær så god. Det var jo det jeg sa. Synes du det er rettferdig? Nei, jeg synes ikke det er rettferdig. Du får jo ikke kjenne på konsekvensene her som vi tykker på nå. Og derfor kan ikke du forstå dette her. Nei, jeg prøver å forstå det. Men jeg føler du må lande litt ned på jorda. For jeg føler du svever så høyt over befolkningen, og det er ikke riktig. Nei. Jeg tror vi har skjønt poenget. Tusen takk.